årene de produserte treffelostar. Ja, det var helt helt magisk, altså. Ja, magisk. Det er noe som frister til gjentakelse. Det kan man si, ja. Med alle sanser. Så. Vi gikk jo opp på en høyde der, vi. Det ble jo 2 timer. Du smaker litt på den, ja. Egentlig så er det damen som det damen bør nei, ja, smake. Men gjør det du har det. Du kjenner sikkert at den er god. Ja, den blir bra. Den var fin. Ja. Jeg har også vært i Italia, men aldri der. Nei, første gangen så var jeg først i Milano, ja. Og så var vi i Venezia. Ja, Venezia er også. Ja, det er nydelig, altså. Og andre gangen var det vintur da i Toskana-regionen da. Nettopp, det er der vi måtte ha den. Ja. Det er litt deilig land, så jeg har litt sånn til gode å reise sur, kan man si. Ja. Det har jeg litt lyst til Roma og Napoli og ja. Masse god mat. Kjempedeilig. Du håper at denne koronaen flytter til slutt, så at vi kan se på dette matprogrammet, så han italieneren Gino. Ja, Gino, ja. Oh, ja, han, ja. Han reiser rundt, han ser ja. Italien, vet du, det er jo fantastiske steder, han lager mat på stedet, vet du, det er... Da blir man, da kjenner man at man har lyst til å pakke kofferten igjen, altså. Ja, det er sant. Koster han med vin så lenge, så skal jeg ut og se etter forretten til dere. Takk for det. Ja.